Vi er ulver av Katrina Nannestad. I denne boka så følger vi tre barn på flykt. Vi er i Øst-Prøysen på slutten av andre verdenskrig, når sivilbefolkningen må flykte. Storesøster Liesel må ta vare på lillebroren Otto på 7, og lillesøster Mia som bare er 2 år. Hvor skal de flykte? Hvem kan hjelpe dem, og hva skal de gjøre? Det blir en skremmende og utfordrende reise inn i det ukjente. Og boka er basert på virkelige hendelser. Hvis du likte Over grensen av Maja Lunde, da kommer du garantert til å like denne boka.